De synes jeg kjempetøll, men jeg tror de har lært seg å akseptere det. Adelene! Den populære sangeren Adelene skal til høsten prøve seg på dansegulvet i TV2-programmet Skal vi danse? 18-åringen hadde nettopp gjort seg ferdig med videregående skole og russetid da årets kjendiser ble lansert. Ja, jeg var jo ikke så mye russ da. Jeg var ute og festet 2-3 dager, så var det helt ok for meg. Hvorfor så lite? Fordi jeg følte meg ikke så komfortabel å være russ som mange andre. Så da valgte jeg heller å bare være hjemme og kose meg. Var det alkohol og sånn, eller er det at du er litt kjent som førte til at du ikke var så komfortabel? Det er rett og slett jeg ikke er så fan av røl. Ja. Hva gjorde du for å feire liksom, russetiden og avgang da? Russetiden er, vi er jo ikke ferdig når det er rustig, så jeg satt og gjorde lekser og øvde til eksamen. Hva synes klassekammeraten din om det da? Ja, de synes jeg er kjempedøll, men jeg tror de har lært seg å akseptere det, så forhåpentligvis er det andre gode sider i meg.